Gå! Wow! Hey! Ja! Det funker! Vi er tilbake. Ja. Fordi? Fordi vi skal... vi fikk antall likes som vi bedde om, og ja, over det. Mer enn det. Mye mer. Ja. Hvis vi fikk 1003 likes, så skulle vi bruke den der sprayen som gjorde at det ble tørt det vi sprayet det, skulle vi da bruke på det. Ja. Om vi får 1003 likes på denne videoen her, så skal vi spraye Herman med denne her tørrsprayen. Men vi har jo nå fått over 4500 likes, så da tenkte vi at da kunne vi like så godt spraye ned med også da. Ja. Vi tester på begge, rett og slett. Så vi håper det funker, men vi er jo nødt til å hente... Nå trenger vi jo mye mer spray enn vi hadde forrige gang. Ja. Så vi har bestilt inn enda mer spray. Ja, vi må hente på et postkontor. Mm. Jeg vet ikke hvor det er, men vi skal finne det. Finne fram. Vi finner fram. Og i tillegg så har jeg ikke lyst til å spraye ned mine klær. Nei. Vi skal ut og kjøpe noen stygge klær på butikken som vi bare kan klær. Er det trøndersk? Ja. Sier ikke du klær? Jeg sier klær, tror jeg jeg sier. Klær. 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 Vi skal ut og kjøpe klær. Ja, vi skal. Og klær. Og klær. Og klær. Er det autobusen? Der! Vi skal skaffe oss noen klær som vi kan søle på. Men forhåpentligvis så preller det jo bare rett av. Ja, det er det vi håper på. Jeg tenker vi kan egentlig kjøre litt den stilen vi har nå. Hvite t-skjorter. Helt enig. For jeg tenker at vi må prøve litt mer enn bare vann nå. Vi må jo prøve om det preller av cola og saft og sånn. Helt enig, helt enig. Ok. Da har vi kjøpt to hvite bukser og to hvite gensere. Vi kommer til å se ut som et boyband. Hei! Bakka! Den så litt liten ut da. Ja, lurer på om det er nok til oss begge, men... Men jeg tror vi bestilte mye mer enn det vi hadde sist i hvert fall. Ja. Men det var jo bare sånn bittesmå flasker da. Ja. Så det skal ikke så veldig mye til for at vi bestilte mer enn det. Vi får ta hjem og ta en unboxing. Yeah. Yeah. Det var faktisk bare åpne en gang. Ja. Ja, ok da. Jeg tror så her. Det vi har nødt til å gjøre nå, er at vi må ha nødt til å spraye dem her sånn at de tørker til morfra. Jeg vet ikke litt hvor mye jeg får ta. Nei, det er det. Ok, nå må du den her være greit. Tror dere det her kommer til å funke? Kommenter nedenfor. Ok, så nå må det tørkes over natta, holdt jeg på å si. Ja. Så her har vi hengt opp. Vakkert. Ja. Sånn. Herlig. Da venter vi til i morgen og satser på det beste. For oss så er det en hel natt imellom. Ja. For dere er det bare noen sekunder. Tenk deg hvor magisk verden vi lever i. Wow. Så nå skal vi hjem fra NRK og spise middag. Vi skal sove, men for dere så blir det her på kun 2 sekunder. Ja. Ok, skal du ta hånda foran? Vi kan begge ta hånda foran. Ok. Oi, nei. Det er fortsatt samme dag, jo. Oi, det funker ikke. Og da var det dagen etterpå. Ja, vi har spist middag, vi har sovet, og vi er klare. Vi har fått på oss de hvite klærne nå. Ser ut som et boyband. Ja. Ja. Marcus og Martinez, we're coming at you. Men klærne, hvordan virker de da? Jeg synes de virker ganske like, men jeg synes det er litt mer stivt her. Ja, ikke sant. Jeg håper det funker. Men det virker ikke veldig annerledes ut, så jeg har litt lite trua. Ja. Vi går ut og sjekker. Ja, vi ser ut. Da har vi fylt opp vanngeværene våre, og skaffet oss noe brus. Ja. Skal vi teste ut på deg først? Det er greit, det. Med vanngeværet, om det funker på deg. Ja. Oi! Ah! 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 Du er litt, da!
Så det er vannbobla som jeg ligger ut på. Ja, det blir liksom litt fordi vi har ikke klart å spraye liksom tett nok, virker det sånn. Mm. Det er vakkert. Det ser skikkelig kult ut. Og så bare... Vannet bare... For det skjer, og når det treffer, så spruter det av. Wow! Ja. Se her! Her ringer det bare rett ned. Ja. Se! Det er nesten helt tørt. Ja. Hvis vi bare hadde sprayet enda litt mer lag på det, kanskje brukt to fulle sånne flasker. Jeg er klar. Oi! Så jo det, eller? Ok, det så ikke jeg igjen. Det må du bare se. Nå skal jeg se. Se nå. Se, det bare ringde han. Oi, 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 oi. Det var dritkult. Så du det der? Jeg ringde et av som en foss. Se. Så du samler seg? Ja. Men det fer ikke nirre i stoffet. Nei, nei. Det er bare, det er som en klump oppå, ja. Og så kan vi helle det av hvis vi... Bare, vi vil ikke bli sørt på. Så. Oi, oi, oi! Vil jeg oppfange det? Ja. Ja, se det her! Man blir jo eller du får jo litt reste på det, men, ja, men i forhold til hvis vi ikke hadde hatt det, så hadde det bare klistret seg. Ja, så hadde det gått helt gjennomdynka. Hadde vi fått en flaske til og dynka det enda mer, så tror jeg vi hadde nå vært feil for det ene, faktisk. Det tror jeg også, faktisk. Men jeg tror at jeg heller ville ha kjøpt en ordentlig regnjakke. Det tror jeg også. Enn å gjøre alt det her styret her. Ja, det er mye billigere og mer praktisk, vil jeg passe. Uansett, hvis dere har lyst til å se en video hvor jeg og Bea tester ut masse badebomber i et svært basseng og bade i det, så er det bare å sjekke det ut her i hvert fall. Klikk på linken. Klikk på linken. Klikk der. Klikk der. Hva er det der? Det.